rett bak her. Så passerte jeg kommunegrensa til Sør-Varanger kommune fra Nesseby. Jeg skal nå ut mot Bugøynes, tror jeg det heter. Det jo bare en vei ut, og så det samme vei tilbake. Og da må jeg innom Nesseby kommune før jeg kommer til Sør-Varanger kommune igjen. Henger dere med? Ikke lettvint. Så her ute skal det visst være bra. Og så var jeg kanskje litt streng imot Vadsø. De har jo veldig fin natur, veldig mye turterreng og fisking og ja. Så det jo fint der, selv om jeg fikk det til å høres ut som Europaveien delte hele byen. Så beklager Vadsøværinger. Men det fantastisk, men det jo så nesten skyfritt. Sånne der små, enkle sånne der skyer som ligger og kaver litt. Det kunne vel nesten ikke vært heldigere med været når det uti her også. Tenk deg på vinteren når nordavinden står fra alle kanter uti her. Det ikke lettvint. Ytterst i havgapet. Bugøynes. Det blåser litt grann i dag. Ja, dere. Bugøynes. Her var det veldig mye folk fra Finland som var på besøk. Men jeg tror, altså jeg ikke sikker, men jeg tror at det noe sånn finsk avstamning her. Altså det var noen finlendere som slo seg ned her. Ytterst i havgapet. Og nå sier de at det ikke blåser så gærlig. Jeg trodde jeg skulle ramle av pinne. Men da tror jeg skal sette kursen mot Nyrud. Når jeg kommer dit, så jeg har ikke anelse. Vi tar ting litt som det kommer. Ja. Men da i hvert fall ut av sentrum. Så nå det bare veien tilbake til E6.
Og så det til venstre der, og så det et stykke bortover, og så tar vi til høyre. Nyrud, det jo 10 mil ned, og så det 10 mil tilbake, og så skal jeg ut til Kirkenes, kanskje grense Jakobselv, men så det samme veien tilbake. Så ja da, dette blir. Og jeg som ikke liker egentlig å kjøre samme veien. Som når jeg kjørte E40 fra Calais til Ridder, øst i Kazakhstan. Så var det jo så kjedelig å kjøre samme vei tilbake, så da tok jeg gjennom noe sånn Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, Iran, bare for å kjøre en annen vei. Men her har jeg ikke noe valg. Her det bare E6 att og fram. Nå har jeg sagt hele tiden at jeg skal til Nyrud, nede i Passvekteren. Og nå det ny time og ny plan. Nå reiser jeg inn til grense Jakobselv. Jeg har en god grunn som dere ikke får vite nå. Det vel 7 mil dit. Jeg har vært der før, og den veien ikke helt god. Men jeg vil gjerne dit igjen. Og vise dere ned der. Nå jeg så nære Russland jeg kan komme for øyeblikket. Jeg har ikke tenkt å oppsøke det i hele tatt. Så dere har klart for dere det. Og da snur vi pent. Og så tar jeg nå til høyre inn mot grense Jakobselv. Nå har jeg begynt på den verste delen, dere. Det 3 mil igjen. Og hvis du går i 30 kilometer, hvor lang tid bruker jeg da? Men jeg har ikke lyst til å ødelegge hverken vogn eller fjærer, men jeg har lyst til å komme ut dit. Så dette her jo litt sånn, ja. Jeg kjørte ut hit med motorsykkel. Jeg tenkte ikke over at det var så hoppete som det nå. Så dette får bare ta sin gode tid. Godt av banen. Ja, der slo det også nedi, ja. Ohoi, opp.
Oi, så. Ja. Ja, men da har dere fått en liten oppdatering på underveis. Norges eldste fjell, ja. Det jo også. Skal vi bare stoppe litt, for vi har jo tid og 11 og 12. Om det jeg står på Norges eldste fjell, eller om det den fjellkjeden som dere ser framfor dere, det jeg litt usikker på. Ja, men da har vi sett det. Norges eldste fjell. Jeg vet ikke om det det jeg går på, sa jeg, eller om det var det vi så. Riksgrensen går i elva. Det forbudt å krysse riksgrensen mellom Norge og Russland. Jeg sto her en gang og vurderte fælt på om jeg skulle bare løpe litt over elva, for det var en rød pinne på den andre siden. Men så ga jeg liksom beng i det. Så nære Russland vi nå. Og nå det jo bare grusvei. Resten litt humpete. Det vel 9 kilometer inn til enden. Så da har vi altså Russland på høyre side her. Andre siden av elva. Det 0 telefonforbindelse her. Kong Oskar den annens kapell reist som grensevern mot Russland etter at russerne ikke hadde respektert den norske grensen etter grenseoppgangen i 1826. Det en såkalt langkirke med plass til 72 personer, og den ble vigslet den 26. september 1869 av biskop Fredrik Valdemar, og den restaurert i 1992, og det kom bosetninger til Grense Jakobselv i 1851, og de hadde også et ønske om en kirke. Ja, folkens, da jeg kommer meg til Grense Jakobselv. Den veien innover her, den litt så. Så, men det jo bare beina havet ut her. Til høyre så det jo Russland. Jeg vet ikke hva dette Det kan i hvert fall ikke være Middelhavet. Oi! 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 Nå skal dere få se hva jeg oppdaget.
Se den sandstranda, dere. Hæ? Og så ett hus oppi der. Den var jo lidelig knæsj, da. Hæ? Så man blir litt fascinert av hvor folk har bestemt seg for å bygge et hus. Nå har jeg i alle fall klart å karre meg opp på en fjellknaus her. Da ser dere virkelig Nå håper jeg dere snart ser noe, for nå ser jeg ingenting, for nå er jeg rett imot solen. Jeg håper dere hører noe, fordi det blåser litt. Og der har vi alle turistene. Nå er det 6 mil til Kirkenes. Og 4 mil på litt dårlig vei. Men du verden for en fin dag. Det er jo helt ubeskrivelig hvor heldig jeg har vært med været innover her. Selv om det blæser litt, og temperaturen ikke er helt troppenatt, så været i seg selv, det er helt fabelaktig. Kommer jeg ned på hovedveien igjen. E105 er det vel heter. Og da har vi jo Russland nå til venstre. Og dit skal ikke jeg. Jeg har ikke tenkt meg dit nå. Jeg har vært i Russland. Jeg har vært ganske langt syd. Nå er det bare under 2 mil til Kirkenes. Så jeg drar dit. Og så kanskje det blir Nyrud i morgen eller over i morgen. Det får vi se. Sør-Varanger kommune, Finnmark fylke, grunnlagt 1858, kommunesenter, Kirkenes, ingen innbyggernavn, 3971,42 kvadratkilometer. Det har en befolkning på 9850, som gir en befolkningstetthet på 2,85 innbyggere per kvadratkilometer. Det er 4669 husholdninger i denne kommunen. Nå står jeg på noe som jeg tror heter Kjerringspranget. Og så er det vel innover mot Jakobselv der borte. Du ser i hvert fall utover havneområdet i Kirkenes. Så, folkens, så var det meg og disse berømmelige europaveiene. Nå befinner jeg meg i enden av
E6. Og hvis du følger E6 3100 cirka kilometer, da ender du i Trelleborg i Sverige. Og cirka 2057 kilometer er vel i Norge. Men i gamle dager, da gikk jo faktisk E6-en fra Roma og helt opp hit. Og den har jeg kjørt hele veien. Så her har jeg vært en gang før. Hva skal de ha for noe her da? Velkommen. Det er 300 kroner. Inklusiv strøm. Ja. Nei, jeg skal finne et sted som er gratis. Jeg behøver ikke strøm, jeg. Og der går Hurtigruten. Den går herfra, og så går den ned til Bergen. Innom alle mulige sånn Vardø, Vadsø, Berlevåg, Hammerfest. Ja, jeg husker ikke alle stoppestedene nedover, men det er mange. Som dere ser nå, så er klokken 00:33. Og da er det midnattssol. Den har ikke gått ned. Det er jo litt... Det er jo veldig... Nå, hva sier du til det? Endelig! Jeg behøvde vel ikke reise helt til ut i Odden der og ikke se noen ting. Nå står jeg oppå, vel å merke, oppå fjellet overfor Kirkenes. Og har midnattssol. Det er... Da har jeg oppnådd noe. Endelig så har jeg fått sett den. Det er litt sånn... Ja, det er jo... Ja, nei, hva sier han? Det er lyst. Det er det han kan si. Det er lyst. God morgen. Så ble det midnattssol. Det var litt kult. Så nå skal jeg inn, tror jeg da, på et museum her. Det heter... Ja, hva heter dette for noe? Skal vi se... Varanger museum, avdeling Sør-Varanger. Så får vi se hva det innebærer. Og så etter det så reiser jeg ned til Nyrud. For der har jeg ikke vært før. Og det har jeg mast om lenge. At jeg skal dit. Jeg har ikke kommet så langt. Men kanskje at jeg kommer dit i dag. Sør-Varanger museum. Dit jeg har nå tenkt meg da. Så det var litt av en utvikling av byen. Krig i grenseland, ja. Ja, det har vært noen konflikter opp igjennom.
Det partisangruppa ved Øretoppen. De gjorde det ikke enkelt for de okkuperte. I 1944 så ville tyskerne tvangsevakuere folk fra Finnmark og Sør-Varanger. Men det var jo en del som nekta da. Syd-Varanger gruvedriften der. De tilrettela en av gruvene, så at folk kunne gjemme seg i tunnelen. Dette her tror jeg et museum folk må besøke for å forstå. Den rød-grønne, det russisk, den gule norsk, og den blå-hvite, det finsk. Og det en ting som sier det at det ikke lov å krysse grensen mellom Norge og Russland til fots. Så derfor kom asylsøkerne på sykkel. En kjørende. Hun lærte i dag at Vegard Ulvang var fra Kirkenes. Det var et fint museum, men jeg synes det så vanskelig å gå og forklare når du ikke vet noe på forhånd. Dette museet handlet selvfølgelig om krigen 1945 i Kirkenes og all elendigheten. Det handlet om alle de flyktningene som kom fra Russland på tråsykkel. Og selvfølgelig handlet det om utviklingen i Kirkenes og samene. Ikke minst, for de har jo en stor betydning her. Ta en tur til Kirkenes og besøk museet, for det var bra. Og folkens, nå har jeg startet veien ned mot Pasvikdalen. Og så fylte jeg diesel her nå, og da den 4 kroner dyrere i Kirkenes enn det den var i Karasjok. Og det gjør et lite innhogg når du fyller nesten 50 liter. Så det ca. 10 mil ned, men som 10 mil tilbake igjen. Det veldig mye sånn att og fram til samme punkt, for det ikke så mange veier å velge mellom. Så da tror jeg vi bare mangler ingenting i butikken, for der nede tror jeg ikke det noe. Men jeg har ikke vært innover her før. Der kom det en gedigen campervogn, og da kanskje det håp for meg innover her også. «40 kilometer og fartsdump. Ja, jeg så glad i disse fartsdumpene. Denne bilen litt for lav bak. Litt for lav. Nå... Ja, dere. Nå har jeg kjørt et par mil innover. Jeg klagde på veien til Grense Jakobselv, men dette var jammen ikke noe bedre. Det jo asfalt da, men den så humpete og elendig, så jeg sitter her nå og lurer på hva jeg egentlig har begitt meg inn på, om jeg skal kaste inn jakka og
å snu. For jeg har jo lyst til å ha vogna litt lenger da. Det går i en 30 kilometer. Men de lokale, de kommer jo flyende over alle dumper her. Så jeg skal jo samme veien tilbake igjen. Ja, det jo samme mare da. Ja, dere, hva gjør jeg? Kan jeg få noen gode råd? Now running away picks me up time and time again. Back on a horse into the woods, sweating the sunset, feeding the kids, doing the wheels. On his truck when a day was rough, he asked me if I wanna go for a ride. Yee-haw! In the wild, wild west, dirty boots and his Stetson hat, he rides fast into the dust where his heart on his sleeve. He's a man that I trust, working hard to provide for us. With the kids when his day was rough, I asked him, do you wanna go for a ride? Boy, man, always doing all that he can, sleeping under the stars by a crackling fire, talking to God, pointing out to the kids the rugged cross they can see up there, teaching them all about when life gets rough. God ask us if you wanna go for a ride. He's my cowboy. He's my cowboy. No one sees me like him. No one loves me like him. No one undresses me like him. No one smiles like he does. He plans with friends and foes. My God, I really married up. La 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 la. He's my cowboy. He's my cowboy. Rett fram der det inn til Treriksrøysa. Det 2 mil inn. Den retningen der, skal vi se, hvis at jeg gjør det sånn, da kan vi begynne på den igjen, i stedet for da himmelen. Bortover der til Nyrud politistasjon. Det bare noen få kilometer, jeg gidder ikke å kjøre dit. Og som sagt, innover der til Treriksrøysa mellom Norge, Finland og Russland. Og det tilbake samme marerittet. Når jeg kom fra Vadsø, så var meningen at jeg skulle kjøre ned hit til Nyrud. Men så ombestemte jeg meg, fordi da merket jeg i foten her sånn, at jeg hadde gått alt for mye på asfalt i litt dårlig sko. Det må du ikke gjøre. Så da bestemte jeg meg for
at jeg skulle kjøre inn til Grense Jakobselv og Kirkenes. Jeg gikk ikke noe rundt i Kirkenes på grunn av beinet, for da lot jeg det hvile også inn til Grense Jakobselv. Der visste jeg veien var dårlig. Men da også tok jeg det rolig i håp om at det skulle bli bedre. Men sånn som den veien er ned her, så ble det ikke noe hviling. Det var av og på med gassen, og når du sitter med en sånn vinkel med beinet hele tida, og det strammer her sånn, da klarer du ikke å gå en mil etterpå. Det lar seg bare ikke gjøre. For nå er det faktisk 31 varmegrader nede i lia her. Så det er jo Russland den veien der. Så jeg klarer bare ikke å gå en mil. Beklager, men sånn er det å være på tur. Noen ganger skjærer det seg, andre ganger skjærer det seg ordentlig. Så nå skar det seg litt vel mye. Nå gidder jeg ikke mer i dag. Jeg er fremdeles på fylkesvei 8850. 8850. Det er knappe 4 mil fram til E6-en. Men jeg har bestemt meg for å stå her i natt. Så har du en sjø her, og det vil si at nå er det mye mygg og fluer. Hvis du har tenkt deg å kjøre fylkesvei 8850 fra E6-en og ned til Nyrud politistasjon, for å så kjøre ned til parkeringen for å gå inn Treriksrøysa. Tenk deg om 1, 2, 3, 4 ganger før du gjør det. Det er ikke noe farlig sånn sett. Hvis du har bobil, bil med campingvogn, glem det. Dette må være den 4. dårligste fylkesveien i landet. På de 8-9 mila så har jeg brukt over 3 timer. Den var så rett ut, helt aldri forestilt meg at en fylkesvei skulle bli så ille som denne der. Så hvis du har litt vett i behold, og tenkt å ta litt vare på tingene dine, så glem å kjøre ned hit med bobil eller campingvogn. Jeg har slitt i vett av meg. Jeg lovte, da jeg hadde kjørt gjennom Tadsjikistan og Turkmenistan, at jeg aldri skulle klage på standard på norske veier. Men det gjør jeg nå. Dette var overraskende elendig. Nei, det er ikke verdt det hvis du har en sånn type kjøretøy. Dette kommer jeg aldri til å gjøre igjen. Så ikke kjør ned hit hvis du har bobil eller bil med campingvogn. Det er ikke verdt det. Så her står jeg til i morgen tidlig. Og da tror jeg sier bare god natt. Og takk for i dag. Det var ikke akkurat. Men sånn er det å være på tur. Det går ikke alt etter ønske. Så da går vi inn her, tenker jeg. Og så åpner vi den. Og så åpner vi den. Og den også rett inn i skauen. Og den der. Jeg kommer sette helt opp og lukke igjen den. Da tror jeg snart det skal begynne å bli litt sånn. Sånn. Da bør jeg ikke være redd for at noen ser inn her. Ja. Nei, men da sier vi god natt. Ja, nå er det i alle fall en ny dag, dere. For meg. Jeg har jo vært nede i Nyrud. Men på grunn av veiens standard på veien, så kom jeg meg ikke helt ut til E6-en i går.
så nevnte jeg også det at her oppe så følger alle veier til Tana bru. Så prøv å henge med nå. Hvis du kommer fra Lakselv, Karasjok, E6 og skal til Kirkenes, da må du via Tana bru. Skal du fra fra Kirkenes og til Berlevåg eller Båtsfjord, da må du via Tana bru. Skal du fra Berlevåg, Båtsfjord, omtrent rett over sånn, til Mehamn, Kjøllefjord? Nei, da må du ned til Tana bru for å kjøre opp. Så her fører alle veier til Tana bru.